Hei. Hvor vi? Nå vi på Lygna. Lygna setter hotell. På Precamp, før VM. Vi har dagens første økt. Har økt. Gikk det bra? Ja, ganske bra. Ja. Det var litt sånn surt og proff vær. Ja, det var kaldt, ass. Her har vi liksom klaget på at det ikke har vært vinter hele vinter, og så kom vinteren, og så bare... Her, bastua. Jeg har tatt med bastua mi. Den med. Det skal jeg ta I dag. Bamsen med. Med andre ord så har vi alt vi trenger. Roomien her. And I think to myself, what a crazy man, beautiful, beautiful world out there. And yes, it is such a crazy man, beautiful, beautiful world out there. Her sitter vi. Økta, utsatt, det kaldt. Man ser jo at det kaldt, liksom. Så det bare å vente, da. Du snart ferdig. Se, så fin. Ta litt fullt her. Hvor mye det nå? Noen centimeter? Kanskje... Ja, ikke mye. Skal du lykke til å bli ferdig, da? Skal du ha den med og bruke den hvis den ferdig? Nei, for den må liksom... Hva heter det? Når du liksom gjør den klar? Jeg vet ikke. Vi får se. Kanskje. Vi får se om den plass I baggen. Min bag for øvrig ganske full. Det her har jeg gjort, da. Vi har fått litt glitterpanelene her. Her, ja. Å, se. Forlovelsesringen feil vei. Vi snur den, da, så jeg viser den frem. Ta-da! Jeg kan vise om den, faktisk. Voksen poeng. Ja. Så vi klarer på at det ikke vinter I hele vinter, og så bare kommer vinteren, og så det bare helt ferdig. Ja, da trenger du gode liv. Asparges, det så jeg på det der Hellstrøm greiene. Men hvordan en hvit... det forskjell på det? Du for dårlig inne på det der, hvis du klarer å bruke det resonemanget ditt. Så hvit en og en, mens grønn dyrker sammen I... det liksom en slags bukett på en måte? Hvit under jorden. Og grønn over? Ja. Halvpoeng, ja. Hvilken tradisjonell potetsort? Det ikke noe som heter Sør-Afrika potet heller. Ja, nå butta det litt på, fordi Kenya potet, nei. Kenya akkurat som heter det heller. Nei, pass. Blå Kongo. Blå Kongo! Det burde jeg visst. Siste spørsmål. Anota. Delt Anota. Hæ? Det var ikke galt da! Det bra det. Shit! Ja, da jeg ganske fornøyd faktisk. Takk! Nå har vi et pressetrasj. I... Det tar alltid litt lenger til, skulle være en halvtime og sikkert tatt 45 minutter. Avsluttet med quiz. Jeg hadde valgt valgfritt tema, kunne velge hva man ville. Jeg vet ikke hva jeg tenkte, for jeg valgte grønnsaker, som jo et ganske bredt tema. Burde valgt noe mye smalere. Kunne for eksempel valgt rotgrønnsaker, og det sluppet etter spørsmål om asparges, som jeg ikke klarte. Men det gjorde jeg ikke, så det må jeg tenke på til neste år, da, hvis det kommer noe lignende. Og så... har vi også, sånn, synes jeg alltid det så vanskelig på sånne presstreff, fordi da får du plutselig sånne, sånn som nå, spørsmål om Russland og sånn, og da står jeg der og bare, jeg ikke politiker, aner ikke hva jeg skal svare, eller jeg vet jo hva jeg skal svare, jeg bare klarer ikke å formulere det. Så jeg litt, alltid litt sånn spennende å se hva slags klikksak det kommer på NRK etterpå. Men det får vi bare stå I. Men så altså angrer jeg på alt som du filmet. Ah, den ene må vi ta på nytt. Den der heia på VM og sånn. Dansevideoen? Ja, nei, jo, den, vet du hva, den må jeg bare fortrenge at jeg har gjort. Men den der at de ønsker oss lykke til I VM.
Ja, den ja. Den kan jeg ta nå. Den kan jeg ta nå. Ja. Vi gjennomført. Det ble varmt nok til at vi fikk opp. Men... Jeg må slutte å snitte meg I kamera. Det merker jeg bare. Jeg vet ikke om jeg hører det, men det så trått. Den lyden der. Og tungt. Men nå siste etter. Vi reiser I morgen. Så nå liksom, nå på en måte jobben gjort. Eller det den ikke da, fordi nå blir den på en måte. Men forberedelsene gjort. Så nå får det bare være det siste. Sånn her I Oberhof. Sånn her I Oberhof.